I dag er valpene 7 uker gamle, og politiet i Haugesund har tatt turen til hundepensjonatet for å teste om noen av de kan være fremtidige polititjenestehunder. Nå tester de jo tilgjengelighet, at de er åpne og trivelige med folk, at ikke de er sky, at ikke de trekker seg unna. De skal vise at de er åpne og fine og trivelige og tilgjengelige. Og de blir løftet opp, og det blir koselig med, og så setter politimannen eller testeren og setter ned hunden og går ifra hunden, og da skal hunden følge på, han skal være med. Sant? Altså det at det der er en flokkfølelse, at hunden prøver å samarbeide og være med. Så er det de tester kamplysten til hunden, at han liker å dra og holde fast i et bytte og kjempe. Å vinne og briske seg og synes det er flott, det er jo det samme så når de skal trene litt angrep, at hunden skal bite seg fast i armen og holde der, ikke gi slipp på den armen i det hele. Så tester de lydfølsomhet med et pannelokk så de hamrer litt på med skjei. Ja, så rett og slett for å se om hunden skvetter. Ja, han skal ikke vise frykt for lyd, hunden må jo ikke være skuddredd. Ja, men han kan kveppe litt til, holdt jeg på å si, er ikke det lov? Jo, altså i mine øyne så er det ikke så farlig om hunden kvekker og hopper litt. For meg er det interessant hva hun gjør når han lander, om han stikker av eller om han springer frem til lydkilden for å se hva dette var for noe. Det er jo en flott reaksjon hvis hun vil frem og se hva det var. I jakt, krøller et papir og hiver bort over gulvet, og da skal jo valpen springe etter og gjerne ta opp og bite i dette her og se hva det var for noe. Og hvis de har for lite av enkelte av disse tingene, så består de ikke. Og hvis hunden er redd, så trekker han seg gjerne unna og vil ut av situasjonen. Men det var jo 4 i dette kullet som bestod, og det er jo kjempeflott. Det var jo et kull som jeg ikke egentlig hadde tiltenkt politiet i det hele tatt. Så jeg var jo strålende fornøyd med at de fant 4 da. Så vi håper at de blir fornøyd med de som politiene som har fått da. De har jo tatt 2 stykker, disse valpene der. I dag har vi fått lov å være med politiet og tjenestehundene deres på jobb. I dag skal de trene og demonstrere for de nye politistudentene. Når hunden halser et par ganger, så bare åpner du, så bare sørger du for å ha den og presentere en sånn der for bita i den hunden her, ikke sant? Politistudentene, de blir gjemt rundt omkring, sånn at hundene får trene seg i å finne mennesker. Hunden han har en å forholde seg til, det er oss. Når hunden har vunnet et bytte, så vil han inn og utfordre igjen, og det er helt det sånt vi ønsker det. Han skal inn og leke igjen. På den måten så får vi bygge en hund. Hunden er nummer 2. Hundeavfører er alltid nummer 1. Alt det andre er kanonføde. Politihundene er utrolig lydige hunder, men av og til så er de litt lite samarbeidsvillige. Legg deg ned. Ja. Da prøver vi en gang. Ja. Du heter... Legg deg. Men du, akkurat nå ser vi en sånn... Litt sånn sletehus. Litt koselig. Det er kjimer steg. Nei, takk for at du sa det da. Tidligere Rostabø eldrehjem blir i dag brukt av politiet til å trene med hundene. Så da er det masse rom og der vi kan søke. Hei, han er heldigvis ikke sånn som dette her hele tiden. Legg deg. Egentlig så prøver vi å trene veldig allsidig i forhold til, vi vet aldri hva vi får bruk for, men godkjenninger for en tjenestehund, det går jo på et minimumsnivå som vi er nødt til å ha. Men egentlig så kan du jo si det så banalt at det er egentlig etter godkjenninger den virkelige øvelsen begynner. Det er da vi egentlig må legge på. Det er jo ikke så stor plass til. Det er ikke plass til både deg og hund, men nei. Du kan prøve liksom, og så ser man vil komme litt sånn. Ja. Litt ja. Politistudentene blir igjen gjemt rundt omkring. Jeg håper at du tar for mange uker da. Du begynner å bli sviska i beina inn i det. Tjenestehunden Balto, han skal finne studentene igjen. Kom ned.
døren opp når det som det har vært folk. At det, hvis ikke så kan du få markeringer, for det er ferten sitter igjen i vegger og sitteplasser. Så. Det dere er vittne til nå er allerede et bortforklaring, nesten før meg. Men det er faktisk sant. Det er sanne bortforklaring. Johan og Fredrik, de trener mye i lag med hundene sine. Og at det er litt konkurranse de imellom, det kommer tydelig fram. Nei, jeg vil ikke si det går nok djupere enn som så. Veldig bra! Og så glad vi ble! Juhu! Drivkraften for en politihund er at det skal være gøy. Ja, gå ned. Det meste av treningen foregår ute. Nå skal studentene få seg en demonstrasjon på hva en patruljehund kan gjøre. Hei, politiet står i ro! Politiet står i ro! Ja, studentene, de blir tydelig imponerte. Mens Fredrik får gjennomføre kroppsvisitasjonen, så passer King på at forbryteren som her blir spilt av Johan, ikke stikker av. En kan vel ikke si annet enn at det er utrolig imponerende å se politihundene i aksjon. Som jeg ikke jobber med makker på, men hunden er vel kanskje en makker som er mer med oss enn andre kollegaer. Så hunden lærer vi å stole på, og det er et fantastisk hjelpemiddel. Han er med overalt, alltid. Stort sett. I alle fall når vi er på jobb, så er han med. Balto, ja, søker felt. Her trener Balto feltsøk. Det går ut på å finne forskjellige gjenstander. Tror dere han har noe, eller? Hvor er han? Ja, hvor er han? Ja! Dette er til god nytte i tjenesten, sånn at de kan finne våpen eller andre gjenstander politiet er på jakt etter. Men det må jo være fert igjen, og det er jo klart, metall holder veldig godt på fert, mens ull og tøy, det holder ikke fullt så lenge. Og det er fordi at det er mye mer gjennomlufting i ull og tøy enn i metall. Metall er veldig hardt. Sånn at de molekylene, fertbildet blir sittende mye mer i skallet på metallet, da, for å se på den måten. Hva vei blåser det da? Det blåser ingen vei. Overhovedet ikke. Jeg har fått det ærefulle oppdraget. Jeg skal gjemme meg vekk, og King, han skal finne meg. Hvis ikke du har lagt merke til det til nå, så er King en enormt stor hund. Det er folk jeg leter etter, da vil jeg lete etter menneskefart. Springer nedover, og så får han den i nasen. Og så er det bråbrenn, så ser de inn og så begynner å lokalisere. Jeg må vel bare innrømme at jeg var utrolig nervøs der jeg satt på huk gjemt inne i buskene. Bra, gutte! Og hva gjorde du det, ja? Selv om jeg datt på ræva, så gikk det fint. Disse hundene, det er jo familiehunder i utgangspunktet, sånn at vi har de med oss 24 timer i døgnet, 365 dager i året, og dette, det ble jo en livsstil for oss som hundefører å ha hunden med, men samtidig så gir det veldig mye når en lykkes i oppdragene, og spesielt dette med redningsaksjoner, når en vet at en får betalt i at en gjør funn, som da kan i ytterste konsekvens bety forskjellen på liv og død. Det som jeg ønsker er at jeg vil ha en av dere til å gå et spor.
Jeg er ikke så vanskelig å be, så jeg tok med meg kameramannen Dag Olav og tråkket opp spor for deretter å gjemme oss. Jeg er sikker på det, kan du si. Så nå skal vi bare stå her og vente på hunden. Så skal den finne oss. Kommer. Jeg kjenner ikke hva jeg vet. Balto, rundt der! Balto, rundt der! Ja, vær så god. Ah, flink hund! Så flink du var da. Hvordan føles det å bli berget? Jo, det føles bra. Jeg satt her og begynte å knyte litt, for jeg så for at jeg kan fike hennes øve hunden. Ja, det var veldig, veldig bra. Tusen takk. Jeg er for godt. Ja. Det er for ikke å snakke om at den ikke gir alt for arbeidsgiver. Neida, her gir vi alt. Det var veldig bra. Ja, det var veldig gøy. Slutten er alltid gøy, kjekt, og det skal egentlig være drivkraft og motivasjon til hunden for å finne slutten. Og hvis den går bakspor, så er det ikke noe gøy. Sånn at egeninteressen i å finne slutten, og dette er jo naturlig for hunden, det er jo faktisk naturlige drifter, skal finne mat, så er han nødt til å gå rett vei. Hvis ikke, så blir det ingen TV Haugaland-reporter. Nei, vi gjør ikke det. Nei. Yes, ser du Balto, skal vi gi oss? Er du en av de som kanskje går samme faste ruter med hunden din hver gang? Kanskje synes du at det kan være litt kjedelig? I dag gir Toril deg noen tips på alternative måter å aktivisere hunden din. Og hvis det er at dere er så smarte at dere har to like leker, så er det mye kjekkere for hunden å komme tilbake med den han har. For da sier vi, er det bedre her? Så bytter vi, og så gir vi den andre. Og da hjernevasker du valpene og kommer tilbake, og så får han belønning i form av at det er kastet. Og her spiller vi jo på jaktlek, for det heter hunden jakter jo på disse gjenstandene. Sånn! Der. Og nå ser hun veldig godt hvor den lander. Men hvis det er at jeg tar hunden en runde rundt meg selv. Hei! Det var lett. Sånn. Sitt. Nå ser du, hun aner ikke hvor denne her er nå. Søkapport. Så når jeg slipper den på, så kobler hun på nasen. Nå har vi god vind. Det var han! Yes, av meg, Malin! Og etter hvert så kan vi legge ut at hunden er sitt og bli, og vi kan legge ut flere gjenstander til hunden. Og dette er så kjekt, og det er nyttig. Nøklerknipper og lommabøker og ting du har mistet i snuen og sånt for noe, det er piece of cake. Det er søkapport, samme hva du kaller det, og om du vil gjøre det på din egen måte. Vitsen er at hunden må ha en motivasjon for å gå ut. Han må også ha leker som han synes er kjekke, og det er voldsomt lurt å begynne med to. Og sitt på plass. Bra! Sitt. Og nå skal vi vente til hun sitter og ser på meg, og så skal jeg si bra. Søkapport! Nå blir belønningen for å sitte fint og se på meg, det blir å få lov til å springe. Ser du det? Og hvis jeg venter ut det hver gang, så kommer hun til å sitte her og blomstre. Si det da, si det da, si det da. Ja! Men det ble jo litt kjekkere å gå tur, da. Gjøre litt leker. Voilà, det ble kjempekjekt.